Og vinneren er... Wow! What we expected! Madrugada! Madrugada er Frode Jakobsen, Jon Lauland Pettersen, Sivert Høyem og Robert Burås. Bandet fra Sotkomarknes er en av de store positive norske overraskelsene på VG-lista topp 40 de siste månedene. Madrugada er også nå en europeisk satsing fra plateselskapet Virgin, og de opptrer på Frankrikes største TV-show neste uke. Europaturnéen starter 13. mars. Hjertelig takk. Kjempebra. Yes. Det er tid for å si noe nå. Ja, vi hadde ikke forberedt oss på det her, så det har egentlig ikke så veldig mye å si. Jeg vil takke Tom Sjeklesæter, folkene på Virgin, Per-Erik og Hans Olav og Kai selvfølgelig. Tusen takk!